meg på en is. Går ned på kne og sier please, please, please. Og sier vær så god baby, bare spis. Er det for fett naturligvis. Vi orker ikke flere vekkeskursjoner. Vi vil ha hjem. Det at det nærmere 100 000 mennesker i Norge som har en eller annen form for spiseforstyrrelse.